Det er vel sånne som har vært viktig for meg da. En del aktiveringsøvelser i magen, i nedre del. I tillegg også så har jeg brukt en del øvelser på som jeg tøyer og strekker for å skape bevegelighet i nedre del av ryggen da, som jeg har hatt mine utfordringer.